Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin nabolserie. Ja, det har vært travelt her etter det ikke han forlot oss i går. Rogeren, han var interessert i å se her. Sånn, ja, det er viktig! Det er så forbanna viktig! Jeg skal banke opp hele lensmanns... Er du driv med Leif? Jeg vet ikke... Se på veggen min! Det var litt for mye gass, kanskje? Ja, Jogge, skal du få ta fram murpuss? Hva skal du høre på meg nå? Jeg er så lei! Du må rydde opp bilen din! Ja, rydde opp alt veggen min først! Nei! Jau! Du kommer her og ødelegger min eiendom, da ditt bil ligger ikke i veggen for noe, og du krasjer rundt huset mitt! Det ligger to biler nede i veien her, jeg er bare... Ja, den ene er ikke min! Den ene er ikke min! Ja! Nei, den blå er min, den andre er... Du skal ta begge to! Nei, den andre er Kevin sin, så du får prate med han. Åja. Så her, her. Ta rydd! Her har du telefonnummer til Kevin. Ja, men du må rydde! Her har du telefonnummer til Kevin, kan du ringe han og prate med han? Ja, jeg ser det! Sånn, vær så god, og hvis du krasjer veggen min en gang til, Leif! Hysj! Hysj! Ja, gud, du som skal hysj! Rydd opp bilen din! Det er siste advarsel jeg... Rydd opp veggen min! Rydd opp bilen din! Jeg glemmer den nissa, altså. Nei! Roger, er du på walk-in i dag? Hva sitter jeg? Nå, hvis du er på tur til meg, så pass det! Jeg er snart ved høyloftet nå. Ja, det er når du møter Leif, han har jo omtrent revet veggen min. Hva er det som går til han her og deg der? Jeg hadde for mye gass, han. Ja, du er det. Ja, du er brant hvert i husveggen min. Jeg er sikker på da at... Ja, jo, døra gikk. Han flyttet dørmatta rett innenfor døra. Gjerne surredassen. Jeg kan hende du blir glad når jeg kommer kjørende nå, da. Se på han, du, ny Lindner. Nei. Se på denne, du. Reform. Reform Mullet 8X, heter denne. Denne var tøff. Denne er steintøff. Jo. Denne har jeg fått på demo, faktisk. Med blitzbom på taket. Ja, jogge fungerer den ennå. Jeg ser. Ja, tøft. Jeg fikk jo henne inn på verste i går kveld, og så tenkte jeg å få prøve denne blitzbjerken. Jeg tenkte så hvis jeg spinklet liten ut. Ja, jogge lyste opp hele verste da nå. Når den der gærningen kom, så drev vi og prøvde å forklare at du kom med utstyr i går, og at jeg har fått bakmontert slåmaskin, Massey Ferguson. Jep. Og at det... alle land. At det kom ordentlig høyvenneriv, og denne der jeg tror jeg en Kevin kjent å forelske si, for nå kjenner det å gå fort, og da kommer han til å bli bli. Ja. Jeg håper i hvert fall det. Ja, det håper jeg også. Du, han, det han var og skrek om var disse bilene. Traktoren din som ligger på et av dere MIF-familietaket, det må vi få tatt i dag. Det er vi nødde om å få tatt i dag, og så må vi få tatt altså biler, men jeg har kjøpt inn nede på verste, så jeg kjøpt inn en gammel, jeg sier gammel, for han er gammel, det er en Volvo, og et og en flakhenger som vi kan ha ting på. Ja, Så den står nede på butikken min, så den kan jeg hente i løpet av dagen, hvis jeg rekker det. Jeg har ikke lagt merke til. Ser du om det mangler to ting her? Det er ikke tenkt over i dag. Det mangler en McCormick og en bil. Ja. Kevin, er du på walk-in? Jeg er nede og høster inn. Hva er det som skjer borte med deg da? Masing. Er du høsta inn? Jeg er akkurat ferdig nå. Ja, da kan du komme med bil oppåt i garn, og så kan du ta med deg 5S'en oppåt i hovedgården min i dag. Ja, det er 5S, hva er det for noe? Massin! Massin? Traktor! Åja, det er traktor, ja. Fordi at nå kom en Roger her og har med seg en sabla tøff maskin, og så skal jeg ta med 7S'en og begynne å slå, tenkte jeg.
Og så kjenner du ut å få en telefon i dag. Det kommer til å få. Har du allerede fått den? Jeg har fått en ganske aggressiv samtale fra en som heter Leif, som skulle ha til å flytte en eller annen bil. Og jeg visste ikke hvem bilen var. Nei, hvis han ringer til deg og er mer aggressiv i dag, så kan du si det til henne at før han maser på huset at vi skal rydde bort noe så helst, så kan han komme og rydde opp at veggen på stølen. Stølen? Hva er det han gjorde med der nå? Han malet veggen din? Nei, han kom i denne der sabla politipickupen og rammet døra så det skrall. Hvorfor det? Han flytter dørmatta fra utsida til innsida. Ikke skratt! Nei, jeg mener jeg beklager. Pudding hurl? Må si noe høretor. Du har min fulle medfølelse. Ja, jeg hørte det. Not. Jeg mener ja. Hvor fort går denne der, Roger? Denne her, den gjør... Nei, men i alle land da har jeg ikke lagt merke til. Gutter! Denne verslet. Tulpen her gjør 52 kilometer! Oi. Det kommer en ATV oppe mot stølen! Hæ? Det kommer en ATV mot stølen! Hjelp! Ja, men i alle landet ryker da! Sånn, det var viktig! Nå, dritten der... Hvordan skulle hende da? Han reste inn på stølen din, denne da? Jeg har ikke tid! Det gikk ikke fort bakover litt igjen, sånn, i snuddet. Jeg må jo sjokke etter der, da. Ja, det kan være lurt. Come on. Jeg skulle egentlig... hatt et ludd i fronten ned, men det får gå bra, da. Han ble lett på styringen av masin. Ja, du, det tror jeg, for denne slåmaskinen, den er tung. Her er den her! Og resten. Altså. Det begynner å foregå vel mye rundt husveggen her nå. Du reiser ikke. Ja, det er med reiser. Med. Nei, men altså, nå er den på tur oppåt. Nei. Ja, da. Men, her, da. Såg du denne karen? Nei, jeg fikk ikke... Nei. Ja, dette der må være bankmannens tvillingbror, for Jogge var lik på bankmannen han der da. Har den hoppet da? Her er den her. Ja, jeg ser. Må kjøre den til kjuden dine. Ja, der kommer noe inn, for der har jeg hattatt. Hvor skal den? Jeg kjører etter den, ja. Pass på maskina, gærning. Kjem jeg ned her, da. Sånn! Nå slapp da, nå kjører noe mer ATV, i hvert fall. Tryna han. Sånn, ja. Ja, det er viktig. Hvordan går det med den? Nei, han må... Åh, sånn. I maskinen kan jeg bare kjøpe igjen. Han strøk til skøks. Det gjorde han, pass deg. Ja. Sånn, ja. Der kan den ligge i. Skal ikke ha noe mer problem med en Leif enn jeg hatt i dag? Nei, du, det er hull med... Han hadde entré inn på stølen din, i hvert fall. For dumme, det er greier. Nei, men folkens, vi skal komme oss på stølen også. Nei, opp på hovedgården, og så se hva som er der. Sånn, folkens. Åh, Thor da. Da, det er død. Det er ikke noe Thor her, for det er ikke Thor som har gjort noe her. Men det har vært et lite problem her. Den der slåmaskinen, Roger. Ja? Den er ikke helt fornøyd med. Åh? Nei, ser du ikke at det står at noe tuster alle staden her? Det er jo for at du har bommet, det er jo brukfell, da. Det er ikke at jeg har bommet. Det er skikkelig... merkelig slåmaskin. Jeg fikk noe bare gode... gode ord om denne igjen, da. Ja, nei, denne... jeg vil nok dessverre bytte i et annet merke.
Ja, men da får du si ifra da, hvis du, når du finner et annet merke, og så får du si ifra, så skal jeg se om jeg får tatt inn det. Jeg tror jeg vil gå for Pottinger. Ja, det skal jeg nok klare å få tak i, ja. For det nytta ikke om å drive og kjøre overalt og rense opp, at det går mye tid dette her. Ja. Og du da, Kevin? Ja? Du sitter og venter til det blir brett nok til å kjøre. Ja, jeg kan i minst se noe. Da kan jeg da prøve å starte. Åh, vet ikke om jeg har glemt. Nei. Karer? Nei. Nei, men jeg skulle jo presse noen bunter da. Gud, den pressa står jo alt på stølen. Nå er jeg lei stølen, altså. Nei, men jeg skal hente den etterpå i dag. Ikke kjør på meg. Jeg må slå ferdig ned om vegen først. Åja. Hva er det med også alltid ta høy så sent på år? Nei, men det var jo det at jeg trodde det skulle holde da. Men jeg så jo det når jeg sist hentet høyere, at det held jo ikke. For nei, det går jo så mye høy på disse dyra. Ja. Åh, her var det mye høy, Thor. Åh, gud, da var jeg mye det var. Ja. Det var den svære ranken, ja. Jeg håper at det blir nok nå, da. Ja, vi får endelig tro det. Regner med det. Du vet, nå er det jo i den forstand, nå er vi jo så sent på året, at nå blir det bare slik at han godeste Rogern, han må vel låne høyt og med. Jeg må nok dessverre deg, ja. Vi må se om hun banker på dette her. Sånn. Aha. Det er litt mer positivt, folkens. Jeg håper de kan like det da, at vi kjører med butterfly oppsett, for det går ganske relativt kjapt, altså. Nei, herregud. Ikke vi har sett Klasen, Kevin. Nei, men jeg kommer ikke opp bakken. Kjenner du ikke opp bakken? Kanskje. Nei, det er nei, det går sakte. Er det at han er svak, eller er det at han spinner? Jeg ser ikke så langt, skal vi se. Jeg tror han spinner litt. Ja, han går og småspinn. Ok, ok. Hvis det er for galt at han ikke klarer å kjøre bakken, så får du bare få 5S. Nei, få 7S'en min da, når jeg er ferdig med å slå. Nei. Ja. Så får jeg bruke Klasen bort på stølen for å hente pressen. Ja, det er kanskje lyst. Når du har et jorde på størrelse med Mount Everest, så det går rett opp og rett ned her. Fineste jorda på hele mappen, da. Nei, vet du hva. Om jeg kommer her på vinteren og står på ski, så har den midt i helva, jeg. Ja, tenk på hvis jeg tek inn snøskuter, da. Nei. Da kan vi kjøre mye moro bak der, da. Nei. Flakse is ut på fjorden der, kan hoppe litt, da. Nei, da kan du kjøre til huset mitt, det kan du ikke, det kan du bare drite i. Død. Så ikke ha noe sånn der snøskutter i huset mitt. Jo. Nei. Du gjør så mye rart i huset mine, så. Ja, særlig. Her må jeg drive og delke og slå opp at. Det irriterer meg. Hva er det såpass dårlig? Du sa Thor før. Hva? Du sa Thor, sa du. Nei, jeg sa det såpass dårlig. Nei. Jeg synes det var Thor rett for dere. Ja, det er det. Det er noe rart nå. Men det går bra da, jeg skal bruke den ut i dag også. Thor er liten. Ja, men da vet jeg det. Altså, da får jeg bare sende meg et skriv inn da. På disse her og der, og så får jeg forklare dem situasjonen, og så får de ta det til seg hvis de vil, og hvis de ikke vil, så får de gjøre akkurat om de vil. Ja, og så legger jeg merke til det. Det vet jeg. Jeg har sjekket om det er justering på det selv, men den frontmonterte slåmaskinen, den skulle kunne ha gått litt lenger ned. Ja. For han henger litt høyt. Ja. Men. Nei, men da, folkens, de kan se hva det går ut på. Jeg må fortsette å kjøre. Jeg må hente presse og styr og stell. Og så bare se oss med etterpå. Sånn.
Roger? Ja, det er meg. Vil du at jeg skal kjøre litt vennerive så du kan teste ut den der reformen i Brattdal? Ja, det kan du da få lov til. Jeg kan stoppe her, jeg. Ja, kan jeg komme bort, jeg. Belat den stå og gå, du. Ja, jeg lærer alt stå og gå, jeg, så går vi oppe på toppen. Småjogger heter det, men oppe på toppen, og så kan jeg kjøre i reform. Yes, for da kan jeg ta vennene etter fort og gale. Gjør det. Feil vei! Sånn. Hvem er det til ikke som har søtt inne her og etter sjokolade? Hehehe. Det er sjokolade over hele rattet, Roger! Asch. Ja, det blir sånn. Du gæren, ass. Nei. Kjører med fulle varselblinklys. Og... ja. Jeg tog litt med meg. Ja, i klasen min, der lukter det sikkert rekesaft. Åh, nam. Du som går med reker i lomma, som du pratet på her, så... kan du glemme det, Tor, nå? Det var en hemmelig dag. Kjem aldri til å glemme at du sa at du kom med reker i lomma. Jo. Kjem du noen gang til å glemme det, Roger? Nei. Nei. Å, fy flat, ass. Og dine maskiner var kjekk. Åh? Når det blir for bratt, så hiver den på motorbremsen selv, så du slipper å kjøre ta. Kjekt. Ja, vet du hva? Det var en fin touch. Oi. Så... ja, det som ikke var så kjekt. Hørte jeg. Det var... at nå er vrak. Nei. Neida. Men... hva skjer nå? Jeg lurer bare på om jeg kommer opp at jeg gjorde det her. Jogger skrater hvis du ikke gjorde det nå. Yeah, okay. Du kan informere om at det går veksler mellom 2-7 kilometer. Åh, såpass. Vil du at jeg skal presse der da, kanskje? Nei da, men det går. Ja. Det går. For jeg kan presse der hvis du sliter. Men... er det jeg skal kjøre etter? Høyloftet. Hvor var det? Når du kjører forbi kufjøset og ut mot der med slo meg, så tek du den av vegen opp til høyre, så er det på tur opp mot huset der. Oi, ja, der. Jeg er veldig spent på denne foriva, sånn... hjelp! Kevin kjører med bakere, nå om det går bra. Han er veldig svær. Skal vi se her, ja, seriøs, jeg kommer rundt hjørnet her nå, uten å vrake jernstolpen til to. Så da skal jeg altså bortover her, forbi 7S'en. Og så skal jeg regne opp til høyre der, ja. Kanskje lurt å... nei, der var det ikke. Gikk veldig fint her, ja. Det så vi med. Gikk armen inn selv nå? Ja, det tror jeg den gjorde. Ja, han går inn automatisk når du er fornærmet ting. Fy flate, denne var genial. Å, du dæven. Ja, denne der er der. Jogge er glad for at du kjøpte den da. Den skal jeg bare bruke fremover. Hurra for firehjørsving, sier jeg bare. Nå driver hun og roter opp i høyloftet her. Ja, du der. Da er det første last på tur inn. Ja. Hva du sa for noe, Kevin? Jeg sa du må rydde kanten av jordet. Det er masse kvist her. Ja, det er jeg ment med til det. Det får ta når den har flyttet hjem at ifra stølen og vinteren har begynt å nærme seg. Å nei, ikke kulle. Åh. Men skal du ikke ha noe dyr du eller, Kevin? Ikke kjøper jeg høne, så er det ingen verdens ting. Jo, jeg skal ha høner. Ja, det blir sånn vinterhøne du skal ha da. Jeg skal ha vinterhøne, ja. Det. Åh, ja, det skal jeg ha. Jeg har jo ikke tid nå, jeg er jo bare oppe med stølen hele tiden, så jeg kan jo ikke ha dyr nå. Det er uforsvarlig. Apropos... jeg har ikke sjekket om høne utenpå stølen har mat. De har sikkert... oi, det har du glemt, da. De har sikkert det. De var ikke så storhetende. Hvis du vil nå, så kan du begynne å kjøre opp og ned. Ja, det var det jeg tenkte jeg skulle spørre deg om det var innenfor for deg. Ja, det er best. For nå begynte det å bli noe voldsomt til svinging oppe i hjørnet der. Ja.
Så skal jeg kjøre kanten her, og så skal jeg ta og starte øverst og kjøre nedover, hvis du skjønner. Ja. Skal jeg vente? Yes, nei, men da, mens vi gjør ferdig dette her, så kan du få en liten sånn magisk 1 sekunder, tenker jeg. Sånn, folkens. Nå er vi i gang med prosjektpressing, og da ser de ikke han jogge går dette her unna. Sa han. Skikk på dette her, det bare popper ut. Ja, det. Jeg skal gi deg poppe ut, jeg. Er det du driver med nå? Tre overraskelser igjen. Det kan kalle denne maskinen her. Å? Ja, det er noe hele tiden. Det er noe piping og skriking og uling gjennom maskinen jeg gitt av. Skjønte ut på det. Kevin? Nei, det er helt riktig. Kevin? Skjønne. Ja. Den der 5S'en. Kan du ta og sette buntepiggen på, og så kan du ta og kjøre bunt til vi er ferdige i dag. Det kan jeg gjøre. Vi trenger ikke kjøre inn alle buntene, men du kjører til vi er ferdige, og så reiser vi på stølen, så kan vi ta de siste buntene litt lenger fram. Buntepigg, ja. Skal vi se om jeg finner den, da. Litt usikker på hvor den står på Nagarn, men ja. Bra. Hva heter den for du sa det? Glorius, stod det på den, ja, Globus. Jeg tror du har bakmontert også, så du kan kjøre 3 og 3. Åja, ah, men nå har jeg noe på ræva, så jeg kan... Det er bare å ta på, da. Tror du jeg klarer det? Nei. Tror du det er gærent? Så der! Kjære med Johan! Foregår jeg borte der, nå? Ja. Fugernskrek! Det var min skyld, det var min skyld. Slapp av. Ja, det er fugernskrek, det er ikke din skyld. Nå, ja, nei, det er ikke fugl, det er elg. Eller jo. Elgen synger sanger. Sånn, ha det bra da. Nei, bunten min. Dette bunten der skal du ha opp på låven. Ja, det ja. Ja. Ja, så ja, Roger. Dette her skal jeg se på at du delker til, vet du. Faen. Sånn, ja. Du klakka til i den bunten. Det gjorde jeg. Jeg skal stable rundt igjen for alle penger, da. Gjørt, håper ikke det er en kjeft i pær nå! Men er det sau her, da? Her hører du sauer også, da. Gjørt, hørte jeg dere. Hører alt annet, ah, ja. Torden dass. Sånn, altså. Domme bunt! Det var viktig å få gjort. Forbaska det. Ja, det har jeg glemt. Roger? Ja. Hva skjer nå? En eller annen dag nå, så må jeg levere pressa min her hos deg på rep. Er du å drive med nå, da, Kløen? Nei, men du har jo fortsatt ikke fått tid til å reparere nett enn Kevin kalkverte pressa min, da. Ja, du kan kjøre den i... Hvis du rekker, så kan du kjøre den i... Ta det i mørgo, tror jeg, kanskje, hvis det passer for det. Ja, det kan du gjøre. Bare satt deg utenfor den porten som er nærmest butikklokalet, så skal jeg se på den. Ja, for det er slåmaskinen uten deg. Sett deg inn, slik at ingen skulle stæle deg. Ja, sett dem inn. Gjorde du det i stad? Sånn at du... Ja, ja, du gjorde det i stad. Ja, det er greit. Fy flate, og du kjører, Kevin! Ja, hva mener du? Det er jo rally Monte Carlo med det og disse buntene. Ja, det skal inn i dag, skjønner du ikke i morgen. Jo, er det jobben du har hvis du skal kjøre inn alle disse med en og en? Å ja, jeg er effektiv, vet du. Hopper inn i fjøset og hopper ut. Ja, det regner jeg med at du gjør, at du hopper inn i fjøset mitt. Kjenner en stakkaren inn der, når du kommer hoppene med den piggen, da er det slutt. Han dev. Slutt på den stakkaren. Yes. Hilsen, Roger. Ja, hilsen meg, altså, selvfølgelig. Selvfølgelig. Sånn. Er det din rim om jeg nå? Sånn. Nei, du får prate til han der Dongleberg, Johan. Ja, du, det. Gjorde jeg. Han er jo gæren i hodet sitt. Neida. Neida. Fy flate. Hold litt i her, opplegget her. Kom igjen, sånn. Full gass, kom igjen, Bas. Ja, det. Pass på bunten, grinna mi! Jeg fant ut noe nytt.
ord på denne reformmaskinen. Å? Oh. Det er at hvis den begynner å slite, dine ja. Her er fifi. Det er tenkende firehjulstrekk på dine her. Tøft. Ja, vet du hva det er? Så nå sliter plutselig ikke lenger nå. Kanskje ikke skal avskrive denne maskinen helt med en gang det kan være. Nei, jeg hadde egentlig ment med å teste den litt i dag, for jeg er interessert til å kjøpe flekken. Ja, du kan da få lov til å teste den og du, hvis du vil det. Ja, nå skal jeg presse ferdig, så kan du bare kjøre ferdig du, og så skal jeg få da. Du skal vel sikkert kanskje lage litt høy du også, eller et eller annet, så da kan jeg teste den da. Jeg skal love deg at jeg skal få to grasjoler jeg skulle ha tatt. Ja. Ja, for flate og støve ut i bilen enn av traktoren når den kjører med den bakruta opp. Ja. Jeg kan hjelpe deg med å få at den bakruta er. Ja, den at det. Ja, det er fint. Herregud. Hvis du er i vegen nå, Kevin, så er ikke det skylda mi, for jeg kommer i... Oi, altså, ja. Jeg har ikke meint med å ha noe vraka traktor eller utstyr på garen i dag. Neida, ta loss. Det! Det? Du kalte meg. Talos. Talos? Kalos. Hva er det for noe dritt? Det er Kalos, det da. Og Kalos. Glemte å skru ut og høre at prat i dag, du da. Ja, men han pratet så rart. Det hørtes jo så tunga, så var 10 mil svær. Talos. Ja, hør deg, hører det fortsatt ut som du sier Talos. Åja. Dette har hørt det ikke av nå, vet du, folkens som sitter og ser på, at det hørtes ikke ut som mannen sa det den sa. Hjelp, jeg kjører på Roger. Nei, jeg er oppi her. Banklab. Det klarer du ikke, vet du, Kevin. Det er ingen problem. Ah, flate, nå har jeg kjørt på mye sånn. Timer på denne masin. Det gjør du, ja. Roger, flett, jeg kommer her. Jeg skulle ut og si, nå skal ikke Massin være med på stølen natt, men så kommer jeg på demonen jo. Demon. Ja, det er nydelig kanskje, hvis du ikke har tenkt å gå. Ja, altså ikke bare det, men lasteapparatet til noe slik står jo alt borte der, altså. Jeg tror det går an til å sitte på i den der du kjører, Roger. Det kan nok hende. Da kan jo Kevin naka med deg bort i dag, så slipper vi ta med oss femmesen to ture, holdt jeg på å si. Ja. Ikke vits å ha med den da, så lenge jeg har 20S og lasteapparat. Bild også. Sånn. Da er jeg ferdig med prosjekt pressing. Det var egentlig veldig moro det her, å kjøre fort inn og ut her. Ja, det er det. Hjelp, hjelp, hjelp! Og hvis du hadde punktert radiatoren min der, da skulle jeg punktert noe veldig rart nå på det. Jaså, ja. Er vi det hun her? Jeg har pigget da. Hvorfor kjører du med varselblinklus på, Kevin? Jeg vil ikke bli kjørt når Roger når han kommer ned bakken. Så jeg håper at han ser meg litt før bakken. Nå er jeg oppe ved verste og skal vaske presse og traktor. Ja. Sånn. Nei, men nå, folkens, jeg skal vaske årene og så se oss med etterpå. Sånn, folkens. Ja, nå er vi endelig ferdige. Du vil se hva den har, den har fordømmet brusen sin, henne. Hva er du driver med for noe? Jeg er kjøleskåpet ditt, jeg er tørst. Ja, jo, vi gjorde i dårlig kjøleskåp, for der er det tomt. Ja, det var det jeg så igjennom. Jeg trodde du hadde lagt ut det ordentlig kaldt, ja, så det ble ikke noe brus. Fordømmet det. Nei, jeg tok jo meg med alt jeg hadde i kjøleskåpet i pastølen, når vi skulle være der. Altså, at det går an. Jeg kan fortelle deg det, at jeg har kald drikke i kjøleskåp i massen min. Det har du. Det har jeg. Oi, så nå var det en garasj der. Dø! Hæ? Ja. Lus Johan. Ja. Ikke driver med å kjøre sunt tingene mine. Hei da, må bare ha en ny list. Fy flat. Kevin har parkert. Klas. Ja, men du sa jeg skulle sparkere den, da. Sparkere den? Nei, parkere den. Sånn. Men femmesen, jeg drar og tenkte at den kan stå alt opp her, så da kan du ake med en Roger til stølen, egentlig, Kevin.
Ja, det kan jeg. Sånn, ja! Da gikk du å rive loveveggen min! Kjeft! Nei, han søtte, vet du, jeg er så flink til å kjøre. Han drev å ha sagt i dag, og først jeg ser når jeg stopper traktoren min, at han kjører sunt loveveggen. Du har hatt en bunt. Ja. Og du der. Ja, nå må jeg stelle oss her, folkens. Så jeg tør ikke gå noe annet sted, for å si det sånn. Nå har han kjørt seg fast inne der nå. Jeg falt ut av traktoren, jeg må gå opp igjen. Datt ut av traktoren? Ja, og så datt jeg rett ned fjellbakken her. Sånn, da er jeg opp igjen. Herregud. Sånn er det du kjører. Jeg falt ut av traktordøra. Hjelp! Vi så da hvor er dumt mennig der. Nå må du passe dere, Håker. Du likte den der Globus-piggen. Den er veldig fin. Det beste jeg har kjørt med, tror jeg. Sånn, ta porten. Med tek snarvegen bak fjøset, vet du, Roger. Snarvegen? Ja, har du bunt lager. Jeg skal, når vi får flytt ned fra stølen, så skal vi hugge der, så vi får veget der. Sånn. Kom da, Kevin! Ja, jeg bare senker den lasten min. Ja. Sånn, og så bare ta lys, og sånn. Nå skal jeg sikkert kjøpte to braserende. Jeg strømte jo i morgen. Ja, jeg gjorde vi i sinne i da. Klare? Hvis det går her, så får du sitte på meg. Nei, det er jo nytt, ja. Ligger etter deg, Kevin. Det kan du gjøre, ja. Roger, du må gire bedre der, jo. Sånn. Jeg vet, tenker sikkert folk, hvorfor skal du ha med deg skrape? Jo, det skal jeg fortelle deg ikke, han. Nå har han i gang. Stølsvegen. Den må fikses oppi, for der borte er det noe forferdelige humpa, og hvis vi skal brøyte i vinter, så er det greit at det er litt orden på denne vegen. Er det ikke noe kjenning i det, karrer? Nei, jeg er uenig. Så når denne vegen her blir gjort, så ser du ikke at dette her blir en fantastisk bra veg. Ha det gutt og kara! Roger! Ja, that's me! Du gira! Steinplukka han med fronten på denne marsjena nå, eller? Nei, han skulle dra i spaken, men han dro i kneet mitt i stedet for. Nei, jeg trodde du skulle si at han dro i spaken din. Det gjorde han! Front inn i her! Ja. Er trafikk her! Kjør på dem! Roger! Da, da, da! Der er han, det gav! Hjelp! Jeg satt og fokus bilen min og holdt på å krasje, jo! Pass på, det kan være kontroll her. Å, herregud, det beste jeg har sett i spilen min på lenge. Jeg holder meg fast, hvertfall, for å si det sånn. Det er lurt å holde seg fast når du sitter på med en rog. Ja, visst det, ja. Å, jeg må huske på at jeg har med min av eggskrapen, sånn at jeg ikke napper utover den her. Og da hadde jeg sett humoren, ja. Ja, det hadde du lagt at jeg hadde døtt i elva og løgget der og drøkket meg så du skulle stått og teipet og skrattet. Nei, Roger! Roger kan! Jeg skjønte det på felgen. Hvis jeg skal ha med en slik maskin, så det er der, så skal jeg kjøpe en fabrikknya, og ikke den der Daimler kjørte der i hvert fall. Jeg tror kanskje du skal kjøpe en fabrikknya, ja. Gjerne, Roger har jo kjørt den. Nei, Roger, nei! Nå, ja, der var det brak. Du gjorde noe der, Roger! Nei, da, han bare... Han kjører, han da. Ja, det kan du tenke meg en gjør, du ser det, jeg. Kom her, han da. Jeg kommer til å få en saftig regning fra kommunen, ja da. Det gjør du. Kjører ikke at 7S-en, vet du, han går for gutten. Ja, det. Det gjelder vi grunn til å samle bilen i dag. Ja, men det er ikke så nøye i dag. Det kan vi ta i mørgo. Vi kommer til å bli skutt, Tor, på veggen nede i byen her. Der står bilen til Kevin midt ut på jordet. Roger, du må stoppe her. Jeg må hente bilen min. Ja, men jeg kan stoppe her, ja. Så kan du ta med deg bilen din. Det er greit, det. Tenk på å få så alldeles kara sjokk over å ikke ha med seg bilen sin hjem. Hadde jo stått trygt der i natten. Det hadde den ikke. Du vet hvor vi bor. Ja. Ja, du. Det er faktisk noe av det smarteste jeg har hørt i dag. Tenk på alt utstyret med reiser fra hele dager, da. Ja, men det er ikke mitt, så det driter jeg. Jogge.
Jeg hadde ikke med håndbrekk, bilen rullet når jeg satt på en. Det var ikke med at man skal ikke bry som kjører på bilen, ass, da i hvert fall, Roger. Vi skal ut av meg. Nei. Jo, det skal dere. Nei, for du driter i alt vårt, så da bare kjører med på deg. Nei, du har stått på bilen min, du, så den har full av pulkeva før, så det er oppbrukt den bilen her. Ja, hvem sto på traktorpanseret mitt rett for da? Det var en mus. Ja. Hadde det vært en mus, så? Eller hva? Passer, eller så skal jeg veive med skrapa mi når du kommer. Skal jeg veive med min skrape, jeg? Den kan du veive med, for det er ikke mye futt i. Jo da. Det er den der Mac'en du hadde lånt, da. Jeg så deg ikke, Roger. Nei, du gjorde ikke det, nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Du kjørte på den, ja. Nei da. Ja, det er. Hva sa du, Thor, om Mac'en? Den Mac'en du hadde lånt, skal du ikke levere av den? Hvorfor det? Den personen du har lånt etter vil sikkert ha mat. Nei, jeg tror ikke det. Og der hadde du så flaks, for jogge. Jeg sikta på bilen din, ja. Roger, du har åpen dør på stølen! Hva du sier for noe? Du har åpen dør på stølen! Da må jeg jobbe på den der og så. Jaha, fått inn kråker du da? Ja, nei, jo. Kjør ikke opp dit, jeg vil ikke være der, for gudene vet hva som mener om deg du er inn der. Jeg tør ikke heller, jeg tror jeg. Plutselig så kommer den der lilla jakka som drev med nei, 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 på stølen, hopper han ut og skrik. Å, herregud. Du må i hvert fall ha på walk-in da, hvis du skal ha døra di og låse deg, Roger, så må du vite at det ikke går galt med det. Jeg skal ha walk-in. Kom igjen, nå slipper du kassen! Kom bort etterpå. En dag så kommer jeg til å kjøre her, og så bruker jeg ikke bremsen, vet du. Da, vet du, blir det bank på deg og alt du er. Gjør ikke det, vet du. Parker! Slapp av! Oi, oi ja, du mener... Å, den Mac'en der! Ja! Jeg trodde du mente PC! Du, gutta? Ja. Ja? Jeg lurer fælt på Okke som har vært inne her. Ja. Hva har skjedd? Ja, i seksjonen som jeg har inne i stua, der jeg har papirer og vederlag og slike ting på toppen. Ja. Inni det i skåpet. Ja. Der var det mye kopp. Og diverse som faktisk var verdt litt. Det er borte. Det er ikke sant. Det er søkk borte. Da låser du da, så kommer du å bli her. Ja, jeg tror kanskje jeg gjør det. Sånn, og så skal vi låse der. Og så skal jeg sjekke om denne er låst. Låst. Den er låst. Sånn, da skal jeg få komme meg bortover, ja, tenker jeg. Sånn. Da har jeg låst midt i hvert fall. Hvor har du vært å ta det ene, Kevin? Jeg møtte han Roger borti her. Men Tor, jeg trodde du mente PC. Jeg trodde ikke du mente lastebilen. Jeg trodde du mente Mac. Ja. Hva er det med å ha Mac-PC igjen da? Nei, jeg lurte på deg. Hvor er det du har fått det fra, tenkte jeg. Jeg har ikke PC på stølen, jeg har ikke internett her en gang. Nei. Sitte på Kevin? Ja, jeg tenkte ha ikke. Sånn. Sånn. Gjerninger, altså. Og du, det er den for en dag. På den versle kjøringen jeg har kjørt med den i dag, så har jeg brukt en tank med diesel. Det har du, sier jeg. Jogge er en tørst inn i. Hva? Men dette er bare en dag med mye rart, folkens. Mye rart som de kan ikke ha sett da. Så jeg tenker at denne dagen her, den er i hvert fall endt. Nå er det i Mørgo, så er det 1. august. Tenk på det, Kara. Ja. Sånn. Da er det 3 dager. Altså, i veko, så etter der, da skal vi begynne å flytte hjem. Det gars. Nei, sånn. For da flytter vi som er ferdig flytt før september banker på døra. Det tror jeg er lurt. Sånn. Det gjør vi. Sånn. Roger, slutt og tull. Nei da.
Men dette blir bra. Så da neste gang med, da kommer jeg med noen underfundige påfunn. Det er litt som å ferdigstilles, gjøres ferdig. Og så er det å hjelpe en Roger, slik at han får en høy og slik som han har. Silo trenger ikke, for jeg har jo ja, bakkesilo og nesten 60 silobunt som er 81. Ja. Var det ikke deg som var størrelsen, Kevin? Riktig. Ja. Så det er mye. Så, men det er da en stund til vi skal begynne å fore med det enda, så da trenger vi ikke prate på det nå. Nå tek meg kveld, er ikke det lurt? Veldig lurt. Det har vært en lang dag. Det har vært det. Så da gjør vi enkelt. Si farvel, karer. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Bjørnerev. Hold kjeft.